du være en apekatt som slenger seg fra tre, fra sted til sted. Kan du være en apekatt? Og kan du være en geit? Hvis du prøver, kan du være en geit som bestiger bratte fjell, men snubler aldri likevel. Jeg lurer på, kan du være en geit? Og kan du like å kaste ball på toppen av et fjell? Kan du like å drikke te til det blir sent på kveld? Da kan du bli med til Nepal. Da kan du bli med til Nepal. Vi drar fra Norge til et sted, med mange venner skal du se. Da kan du bli med til Nepal. Da kan du bli med til Nepal. Til et sted med mange venner skal du se. Kan du bli med til Nepal? Og kan du være en elefant? Ja, kan du være en elefant som bruker snabelen som trompet, som er så stor som bare det? Kan du være en elefant? Og kan du være en venn? Som hjelper folk å ha det bra, trøster lett og gjør dem glad. Jeg lurer på, kan du være en venn? Og kan du like en morgengry med latter, lek og sang? Kan du se for deg morgenstell på toppen av et fjell? Til Nepal. Da kan du bli med til Nepal. Vi drar fra Norge til et sted, med mange venner skal du se. Kan du bli med til Nepal? For vi har venner.